er det du savner mest? Kan jeg savne? Ja, men nei, hvis det... koronaen var plutselig ble slutt i dag, hva det første du ville ha gjort? Feire. Til og med sånne bygdetilligner som jeg var jo begynt å klemme hverandre. Det var jo helt ukjent i min foreldre og besteforeldre generasjon. At folk klemte, at menn klemte hverandre. Men hadde heller ikke noe fysisk kontakt med barna sine. Så det var bare ikke sånn før i tida på bygdene her på Vestlandet i alle fall. Det var tilknept og avmålt avstand. Så har vi hatt en periode med veldig tett avstand og med stor feiring og det flotte samfunnet som har klart å bygge i fellesskap. Og menneskene er alltid redde for at ting skal ta slutt, og det ligger jo i mytene, det ligger jo i mytologien Ragnarok, sant? Ja. Eller at det skal bli slutt på noe, det skal bli slutt på oljen, det skal bli slutt på ølet, det skal bli slutt på kjærligheten. Det blir slutt på selve livet, det skjer jo. Det kommer en kraft inn i tiden som er sterkere eller voldsommere enn kan vi kunne forestille oss før dette begynte. Vi som biologiske vesener har jo hatt våre handlemønster som vi nå bruker fornuften på å hemme oss selv for å holde avstand. Det er ikke naturlig for menneskene å holde avstand på den måten som vi gjør det.